Derivasjonsregler. Vi skal her se på et eksempel på anvendelsen av derivasjonsregler hentet fra emnet SCM 200, innføring i supply chain management. I dette emnet så lærer man at det koster penger å ha varer på lager. Og den totale kostnaden per år forbundet med investerings- og bestillingskostnader gitt ved dette uttrykket, der D er etterspørselen per år, demand, C enhetspris, Q er ordrestørrelse, quantity, H er lagerholdkostnader per enhet per år, I rente og S er kostnad per ordre. La oss se litt nærmere på dette leddet. D gange C er uavhengig av Q, for her er Q en variabel, og DC er uavhengig av denne variabelen, så dette er å regne som et konstant ledd. Det neste leddet derimot er linjært i Q, så når Q øker, så øker det leddet her. Så dette her det er lagerkostnaden, altså den kostnaden forbundet med å ha Q antall enheter på lager. Og den er økende med Q, og det er også stemme med intuisjon. Dette leddet derimot går som 1 over Q. Så når Q øker, så minker dette leddet. S, det sa vi var kostnad per ordre. Og hvis vi har David antall etterspørsel per år, da vil D gange Q, det forholdet, bli antall ordre som vi må ha, dersom vi bestemmer oss for at ordrestørrelsen skal være Q. Så antall ordre, det gang D delt på Q, gange kostnaden per ordre S, blir ordrekostnaden. La oss se på et spesifikt eksempel som Osheim Metall har, at de trenger 730 kilo per år, og dette er prisen, og dette her er også kostnaden per ordre, 450 kroner, med en viss rente. Og dette er altså prisen på metall per kilo, 29 kroner. Da skal vi løse følgende problem. A. Plott den totale kostnaden i et begrenset intervall, nemlig dette intervallet mellom 100 og 1002. B. Hvor mange kilo metall bør Osheim bestille for å minimere total cost per år, løs oppgave grafisk? Oppgave romertall 2, og hva den tilhørende totale lagerkostnaden? Også den skal løses grafisk. Så la oss se litt nærmere på det. Når vi skal gjøre et plott, så må vi starte med en verditabell. Og vi fikk i oppgave om å plotte i dette intervallet, så vi da velger Q-verdier, der Q er en uavhengig av variabelen, fra Q og helt opp fra 100 og helt opp til 1002. Når vi skal regne ut den tilhørende funksjonsverdien, så tar vi da Q, putter inn 100 der og 100 der, og bruker disse verdiene, og regner ut den tilhørende total cost når Q ligger 100, og får 24673. Tilsvarende gjør vi for alle andre valg av Q, helt opp til 1002. Deretter lager vi et koordinatsystem og plotter, og får følgende resultat. Da ser vi det at dette her er minimumet når vi har plottet total cost som funksjon av Q. Og ved å se litt nærmere på det her, så ser vi at vi er litt under 400. Så her er Q optimum, den er tilnærmet lik 390. Så da har vi svart på oppgave B, romertall 1. Hvor mange kilo metall bør Osheim bestille for å minimere totalkostnaden? Jo, de bør bestille 390 kilo per i gangen. Og den tilhørende kostnaden vil da være her, total cost mean, den vil da tilnærmet lik være 22.860. Nok kan vi skrive her, for det her er i enhet av kroner og øre, og det her er bare et antall, så det er dimensjonsløst. Så da har vi løst oppgave A og B. La oss da se videre på neste oppgave.
nemlig plott bare lagerkostnaden i en graf, og bare ordrekostnaden i en annen graf. Men de grafene skal være i en og samme figur. Så la oss se litt på det. Vi må igjen lage en verditabell og plotte. Og da får vi noe sånt. Vi ser at lagerkostnaden, den er jo lineær i Q, så det er bare en rett linje. Og den har ikke noe konstantledd, så det betyr at den går gjennom nullpunktet. Ordrekostnaden, den går som 1 over Q, og da går den som den figuren her. Vi ser også at i neste oppgave, da, hvilken verdi skjærer grafene hverandre, og de skjærer hverandre i dette punktet, ser vi. Og den tilhørende Q-verdien da, her, det er litt under 400 også her, ca. 390. Så legg merke til det at 390 var det vi fikk her også når vi plottet total cost. Og når vi plottet ordrekostnaden for seg selv og den for seg selv, så ser vi at den også krysser hverandre. Det er bare noe vi observerer nå, så skal vi se om det er en tilfeldighet. Og det er det ikke, for vi skal analytisk vise at de er like ved optimum. Og det er det faktisk neste oppgave går ut på. Vis at antall kilo som OC må bestille for å minimere total cost, inntreffer når denne ligningen er oppfylt. Venstre side her, det er jo ingenting annet enn Q halve H, altså lagerkostnaden. Lagerkost. Og høyre side, det er jo D delt på Q ganger S, som er ordrekostnaden. Ordrekostnaden. Så ved optimum, så er de faktisk lik. Altså ved optimum, 390 da, så ser vi at de krysser hverandre, skjærer hverandre, altså er lik. Og det her skal vi nå vise analytisk, så la oss gjøre det. Oppgave F. Når total cost er minimum, så er det det samme som at den deriverte av total cost, som funksjon av Q, derivert med hensyn på Q, er lik null. Det innser vi ved å bare se på den figuren her, for akkurat i bunnpunktet når kostnaden er minimum, så er stigningstallet, altså brattheten, lik null. Så det vi da må gjøre, vi må ta og derivere total cost med hensyn på Q, og det skal være lik null, for da er brattheten lik null i minimum, og det er altså denne funksjonen som er total cost, og det er den vi skal derivere med hensyn på Q. Så da setter vi inn da for TC, det er jo D ganger C pluss Q halve ganger H pluss D Q ganger S. Her vil vi faktisk gjøre en liten omskriving som er ganske hensiktsmessig, nemlig å bruke det faktum at 1 delt på Q er det samme som Q i minus første. Og det vil vi bruke her, slik at dette uttrykket, det er det samme som D ganger S ganger Q i minus første. Slik at det uttrykket jeg skal derivere er altså det her, samt disse to. Når jeg deriverer først den, så er den uavhengig av Q, så det blir 0 pluss. Og så skal jeg Q-derivere dette leddet. Men Q i første, det er jo bare 1. Når jeg deriverer den med hensyn på Q, og vi står igjen bare med H halve. Pluss. Så skal jeg ta og derivere denne her med hensyn på Q. Ds, den bare går foran her, og så skal vi trekke den ned. Så det blir minus 1 ganger Q i minus 1 minus 1 når vi har Q-derivert den der, som er lik 0. Og da får vi H halve pluss og minus gir minus DS ganger Q i minus 2 er lik 0. Så bruker vi det faktum at 1 over Q i andre er lik Q i minus 2.
Så bruker vi det her, og så setter vi bare en karn der på andre siden. Da får vi H halve er lik D ganger S delt på Q i andre. Og da er vi ganske nærme det vi skulle vise, nemlig det her, men ikke helt. Så vi blir nødt til å ta og gjøre litt manipulasjon til. Vi tar og ganger med Q på den siden, og da må vi også gange med Q på den siden. Da går den ene Q'en der mot den Q'en der, og vi står igjen med Q halve ganger H er lik DS delt på Q. Q er det. Quod erat demonstrandum, hvilket skulle bevises. G. Hva slags betydning i økonomisk sammenheng har den ligningen her? Og det har vi allerede svart på, nemlig at venstre sida og høyre sida er lik, og venstre sida er lagerkostnaden, og høyre sida er ordrekostnaden. Så ved optimum så er lager- og ordrekostnaden lik. Så det kan vi skrive ned eksplisitt i oppgave G, økonomisk tolkning, nomisk tolkning, TC min, altså i optimum, da er ordrekostnad lik lagerkostnad. Grafisk sett så vi at det betyr dette, at ordrekostnaden og lagerkostnaden skjer hverandre, de er lik akkurat i minimum, for minimum inntreffet ved Q lik 390. Og det så vi også på denne figuren her, at Q optimum inntreffet ved 390. En liten kommentar på det her, at den Q'en her, den spesielle Q'en som gjør at vi akkurat er minimum, kalles også EOQ. Så EOQ kan vi også skrive er lik 390. H. Vis at denne ligningen er den samme som den velkjente EOQ-formelen i lagerstyring. Altså vi skal vise at dette og dette egentlig er samme tingen. Så la oss gjøre det i oppgave H. Vi skal altså starte der og ende opp her nede ved å gjøre et par matematiske manipulasjoner. Det er det oppgaven går ut på. Så la oss gjøre det. Da starter vi her, sånn som oppgaven ber oss om. Vise at ligningen 373, altså denne, ender opp her. Og da starter vi bare med det utgangspunktet som vi har bedt om å gjøre. Q halve H er lik DQ ganger S, altså lagerkostnad og ordrekostnad er lik. Så skal vi løse denne her med hensyn på E og Q, altså med hensyn på Q alene. Så jeg vil samle alle Q'ene på venstre sida. Så vi tar da gange med Q her på høyre sida, og da må vi gange med Q på venstre sida også. Og grunnen til at jeg gjorde det er at da går den mot den, og jeg står igjen med Q i andre halve H er lik D gange S. Så tar jeg og vil ha Q alene, så jeg vil ha bort 2'eren, så jeg ganger med 2 der, og da må jeg ganger med 2 der. Og da går den mot den. Og så tar jeg og deler hele venstre siden med H, og da må jeg dele også hele høyre siden med H. Og grunnen til at jeg gjorde det, er at da går den H'en mot den H'en, og jeg står igjen med Q i andre er lik 2ds delt på H. Nå benytter jeg meg av det faktum at H er det samme som IC. Det var bare nok så oppgitt i oppgaven, så det skal vi ikke lage stort nummer ut av her. Det lærer du mer om i Supply Chain Management. Og så bruker jeg også det faktum at jeg tar bare kvadratrota på begge sider. For kvadratrota av Q i andre, det er det samme som Q i andre opphøyd i en halv, for kvadratrota er bare en fancy måte å skrive opphøyd i en halv på. Og det her er samme som Q i andre ganger en halv, altså Q i første, eller bare Q om du vil.
Så detta är q är lik 2 ds delt på h som var ic kvadratrot. Och som vi nämnde I stad att ofta den speciella q:n som är I minimum, den har fått en egen notation, nämligen e och q. Och då brukar vi den notationen och får e o q är lik 2 ds delt på i gånger c q e d. Och detta är den välkända EOQ-formeln. Economic order quantity. Och EOQ det är bara en notation för den värdin av q som ger minst totalkostnad TC. Så det är bara en notation detta här nu. Det är alltså en q, en värdi för q. I detta tillfälle 390. Och helt avslutningsvis, lös uppgave B vid regning. Alltså vi ska lösa B-uppgaven som gick ut på att finna q:n och finna en tillhörande funktionsvärde. Så låt oss göra det. Uppgave I. Vi ska då finna EOQ som var gitt vid formeln 2 ds delt på i gånger c. Så vi skriver först då formeln med bokstaver och därefter så kan vi sätta in talla. Och då får vi 2 gånger d. Och så ser vi vad det var. Jo, det var de OSA beställde 730 kilo per år och S:en var 450 kronor kostade att göra kvar beställning. Och gånger med ränta som är 15% som blir 0,15 gånger C som är 29 kronor kilon. Sätt in det här I en kalkis och då får vi 388,63 och det är då väldigt väldigt god tillnärmelselik 389. Så ska vi finna en tillhörande funktionsvärdin, alltså vi ska finna total cost minimum. Och det är ju total cost evaluerat vid den speciella q:n 390 eller EOQ om du vill. Så det är vid total cost evaluerat vid 388,63. Och det vi då gör, då sätter vi in här de talen. Så har vi David var 730 gånger C som var 29 plus Q halve som är alltså 388,63 halve gånger H som är IC och I är 0,15 det är 15% gånger 29 kronor kilo plus D delt på Q gånger S och D är 730 delt på Q eller EOQ då som var 388,63 och det ska gånger med S som är 450. Så att en parentes är en parentes där för detta har benämning nok kronor och öre. Detta är obenämnt har är bara ett antal och har inte benämning, men detta är kronor och öre. Så satte vi det här in I kalkis och får 22.860,55 NOK. Då har vi funnit två streck föran och två streck bak. Så då har vi funnit ut att det som ger minst kostnad för OSA-metall så bör de beställa 390 kilo om gangen, eller 389 for å være litt mer precis kilo om gangen. Og den totale lager- og ordrekostnaden de får da, når de minimerer den, så blir den totale ordre- og lagerkostnaden 22.860,55 kroner per år.